I love it. Vi är lika sol i Bergen. Se på marehön där. Det bringar lycka. Det en bra dag idag. Dette blir bra. Dette går vägen. Ja, det var fint. Ja, nu sitter vi här i solen och slappar av. Njuter vädret. Får en skicklig god känsla i kroppen. Spiser lite pizza och gosar oss. Nu är vi klara att leverera. Dette blir bra. Nej, vi är ju... Vi är inte självsäkra, för vi har ju satt oss själva i en ganska vanskelig position. Men vi är förberett på att vi kan klara det. Och det, mentalt är vi bara besatta av att komma oss vidare. Idag är det gruppe C som står för tur. Det är ju extremt jämnt. Vålinga har ju vunnit gruppa, det är bestämt. Men bak så följer det fyra lag som är som alla kan gå vidare. Kan vi samla dem? Nej, det är inte. Men man kan lära en mycket på tågturen hem igen. Kommer hem halv fyra i natt, så examen klockan 9 igen. Så. Det är vanskeligt att jonglera e-sporten och skola och allt, men ja, är en lång tågtur hem i natt, så där ska jag nog lära mig mycket. Ja, det att Bakken har examen imorgon, det betyder kanske lite för han, men det är ju fullt möjligt att strukturera upp vardagen sin och kombinera bägge delar. Nej, vi får se hur det har gått idag. Jag har prövat att öva på bägge delar, men ja, det har gått lite utöver övningar till FIFA och så har FIFA gått lite utöver övningar till andra, så nej, nästa semester måste jag börja läsa lite tidigare. Nu är vi på sista kampdag och det är nu det ska avgöras. Alla de två föregående kampdagarna har liksom ledit upp det ögonblicket. Men hvis jag klarar det att starta med två segrar så ligger vi gott om. Här är duket för prinsen till att leverera de två sista kampen. Så hvis Stabæk som outsider har lyst til å henge seg på her, så er de nødt til å slå Strømsgodset i første kamp. Hvis de ikke gjør det, så ser det veldig mørkt ut. Den første kampen mot Stabæk er både viktig med tanke på å få tre poeng, men også veldig viktig for å skape et momentum til de neste kampene. Nei, det var helt jævlig. Jeg vil helst ikke snakke om det. Det er synd på Elias og synd for oss som fort er ute, sånn som det står nå. Det går fint. På tabellen så ligger vi vel ett poeng bak dere. Dere har 14, vi har 13. Ja. De leder vel med god margin på målforskjellen, men får ta de på poeng. Ja da! Kunde! Ja da! Ja! Ja! Det føles veldig deilig å komme videre til sluttspillet. Det har gått opp og ned, og vi har sluppet inn mest mål og skåret minst mål. Og så gå videre på den måten og ligge poeng bak andreplassen, det er bare deilig. Jeg klarer ikke å fordøye det enda. Jeg burde gjort den blå familien stolt, og jeg er veldig skuffet om meg selv. Og jeg tenker jo det at vi må bare skape momentum fremover. Ha troen på oss selv, gain momentum. Og så må vi bare komme veldig sterkt tilbake i sesong 2 og vise hva vi er gode for. Ja, ok. Du er ved toget på Gardermoen. Ja, jeg var femte. Der du er forhåpentligvis før sendingen, da. Nei, men da snakkes vi etterpå. Greit. Ha det. Ja, nei, da er det en time etter kampstart. Siste kampdag, dritviktig, og som dere kan se så er jeg alene her enn så lenge. Larsen har hatt eksamen i dag, så jeg håper han kommer med fly snart. Nei, altså, vi har jo det beste utgangspunktet nå, vil jeg si. Vi leder jo tabellen. Vi har 2 poeng ned til start og 3 poeng ned til Mjøndalen. Så jeg føler at det er ikke så mange poeng ned, men vi har jo det beste utgangspunktet, og jeg tror det skal gå greit. Vi ligger på tredjeplass i gruppa før siste dagen. Har litt å ta igjen. Med god FIFA i dag så er mulighetene store for avansement. Jeg har ikke hatt så mye tid som jeg hadde lyst til. Jeg har hatt mye skolearbeid, en oppgave som må leveres, men har fått tid til å spille litt her og der. Så formen er grei. Kommer du på plass? Ja, endelig. Endelig. Klar? Ja. Hvordan gikk eksamen i dag? Er du klar nå? Ja, det gikk som så. Du vet jo alle om eksamen, men når jeg setter meg i stolen, så er det bare til å skru på brytteren, så får vi egentlig se hva som skjer.
Det er synd å be noen om å ikke konsentrere seg om skolen, selvfølgelig. Men det er klart det er en utfordring for de som har hatt tentamen og eksamener. De må omstille raskere enn mange andre. Kanskje ikke fått trent like mye i mellomtiden. Nei, altså selvfølgelig, det er jo i dag det er mest på spill, vil jeg si. Og det er jo i dag vi ikke har lov til å ha en dårlig dag. For at de andre lagene som har vært oppe i toppen med oss, de har hatt en dårlig dag hver, kanskje. Og vi har ikke hatt det hittil, men det betyr ikke at vi kan ha en dårlig dag i dag, da. Så i de andre gruppene så har det vært som regel en klar ener som har vært klar allerede før siste runden. Her i dag så er det alt åpent. Det har ekstremt mye å si, og samtlige er supergiret på å ta seg til sluttspillet. Det er bare to plasser, så noen kommer til å gå hjem skuffet. Kom igjen, da! Nå har vi kniven på strupen, så det holder. Rett og slett, så nå er det vinn eller forsvinn. Vinner! Helt fantastisk. Jeg har ikke flere ord til å beskrive Martin. Vi hever bønnen i gruppa nå. Nei, det er hjerteskjærende. Det er ikke noe, ja, jeg føler at vi gjør mye riktig, men det er verst tenkelig scenario i dag. Jeg tror ikke det er noen som er så skuffet som meg og Martin Larsen akkurat nå.